Men du, det som engasjerer deg, er en form for teater, dukketeater. Ja, altså, ja, jeg blir litt engasjert av det. Det er ikke noen veldig kul underholdning, liksom. Men du blir ofte veldig engasjert. Jeg sett deg engasjert når du særlig er en dukke foran, og så kommer det liksom en skummel dukke bak. Da blir du liksom engasjert. Altså, engasjert, kanskje. Jeg skjønner ikke hvorfor ikke den dukken foran ser at det er noe skummelt bak. Jeg Ja, bare blir så det blir du liksom, det blir drevet med. ikke så veldig. Det er Men litt å overdrive. jeg tror at det er svaret på spørsmålet, for du er veldig engasjert av det. Jeg har med dukketeater, jeg. Ja. Da så bare få fram med dukketeater. Se der, Harald. Ja. Ho-ho-ho! Det er så fint vær! Å, dere, jeg håper ikke han der fæle trollmannen kommer. Å, kan dere si ifra til meg hvis han dukker opp? Ja, selvfølgelig. Kjempebra. Og Ja, bak deg nå. Hæ? Det trollmannen er rett bak deg. Nei, det er da ingen her. Han er rett bak deg. Er du helt rar? Nei, nei, nå ble ingen bak deg. Nå er han her. Nei, han er ikke Jo, han er der! Ja, der ser Er du helt Det er jo ingen der! Jo, han er der! Nei, det er ikke det! Se bak deg, da! Jeg har sett bak fire ganger. Men det Se bak deg! Det er ikke Sett han ned, Harald. Så du blir så engasjert. Nei, jeg synes det er litt rart bare at han ikke Ja, det er det. Du synes det er litt rart. Ja, men for skjer ikke, da. Ja, men ta fare. Du blir jo veldig engasjert, Harald. Yes. Ja, ja. Ja, nå! Nå! De jævla ikke! Men det er jo ingen der! Jo! Trollmannen er bak deg nå! Slapp meg litt av, det er ingen der! Jo da, snu deg da! Snu meg! Ta trekk til far! Takk til Dukketeaterbanden!